Nåde være med dykk og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus.
Vi samlet her i Davik kirke i dag, i gravherra for Arne Daviknes. La oss høre den vesle Bibelen. For så elsket Gud verda, at han gav sonen sin den enbårne, så hver den som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud sier i sitt ord, «Kall på meg den dagen du er i nau, så vil jeg fria deg ut, og du skal gi meg ære.» La oss be. Herre, du har vært en bostad for oss i slekt etter slekt. Før fjellet ble født, før jorda og verda var til, fra æve til æve er du Gud. Du let mennesket bli til støvet og sier, menneskebarn, vend at ende. For tusen år er i dine øyne, som dagen i går da han for framom, eller som en nattevakt. Lær oss å telle våre dager, så vi kan få visdom i hjertet. Amen. Så skal vi få høre mine ord om Arne. Det her er ikke til å fatte, og ikke til å forstå, og så uvirkelig, at jeg skal stå her og holde mine ord til en gutt og en bror, som ble født i 1958. Da kom min bror Arne til verden på sykehuset, for dere som ikke er kjent her inne på Eik. Og ble etter noen dager hentet av far min. Sammen med mor tok de trulig drosje ifra Nordfjordeid og til bygda som dere ser på andre siden av fjorden. Der ventet en båt som frakter i over fjorden. Hjem til Davik og til garden som vi er fra, som ligger her ute. Der ute ventet tre søsken, eller tre brødre. Og to par besteforeldre, som alle lurte på hvem denne her vesle krabaten var. Arne han fikk bare noen år her på Davik, eller bare noen dager eller noen måneder her på Davik, før han ble med på flyttelasset til byen. Og jeg tror Arne, uten at jeg er helt sikker på, ble døpt i byen, og at han fikk navnet sitt der. Etter fire år i byen flyttet vi videre til Sandane, der Arne begynte på skolen sommeren 1960, eller på skolen. Og sommeren 1966 så flyttet vi tilbake igjen hertil. Der Arne avslutta grunnskolen. Heimen hans her på Davik, den ble så basen hans i mange år. Folkehøyskole, militærtjeneste, handelsskole, bygningsarbeid, lettmatros på båten Brand, som arrangerte turer på norske kysten, arbeid på fiskebåt i Brisling fiskesesongen, fjellsikringsarbeid i rasutsette fjellside, var også en del av erfaringsbasen til broren vår.
Arne sitt liv hade ett, tänker jag, ett sjelden mångfald som var med på att forma han och gjorde han till den karen vi idag ska minnas och ta avsked med. Arne tog utdanning, prövde ut forskjellige former for arbeid, som dere har hørt, fann området som engasjerte han, utviklet hobbyer og fritidsinteresse, knyttet band og utviklet vennskap og nettverk. Gjennom hele dette livet vart selvbildet skapt, og verdiene hans og menneskesynet hans formet. Rundt 1979-80 flyttet Arne til Sandane. Han hadde gått handelsskole og ville trolig teste ut kontortilværelsen. Og jobbet i kort tid på krinskontoret til Nordfjord Indremisjon på Sandane. Der inne var det også en institusjon for ungdom med psykiske vansker og hemninger. Og rundt 1981, tror vi, begynte Arne som praktikant på det som da ble kallet Nordfjordheimen. Hva som gjorde Arne at du etter noen år forlet Sandane, flyttet tilbake hjem til Davik, altså til hertil, og begynte som skogsarbeider, vet vi ikke. Vi vet heller ikke hva som gjorde at du forlet skogen og begynte i barnehagen på Fjordly. Men kanskje var det at du etter alle disse årene var i ferd med å finne en retning. Arne han var en del av den ungdomsgjengen som hadde sitt tilhold på Fjordly ungdomssenter, som ligger på andre siden av fjorden, litt lenger ute. Og var aktivt med i det kristne arbeidet der. På arrangementer som Arne og gjengen på Fjordly var med å utvikle, var friluftsliv en viktig ingrediens. Selv om Arne ut eller framstod som trygg og stødig, vet jeg at på innsida av det trygge skalet bodde det en mann med små tanker om seg selv. På Fjordly treffte Arne kloke og omsorgsfulle personer som så det potensialet som bodde i han, og som oppmuntret han og støttet han i å ta fatt på det han hadde så lyst til, men ikke til det helt trodde han kunne få til. Rundt 1994, i en alder der de aller fleste for lengst har lagt studiet bak seg, og har praktisert yrket sitt i mange, mange år, begynte Arne på den lange veien som skulle ta ham til akuttmottaket på Haraldsplass. Der fikk han ha sitt arbeid til han forlet oss for bare noen dager siden. Ryktet sier at det aldri før har en sykepleier, eller har Haraldsplass hatt en sykepleier med så bred yrkeserfaringsbakgrunn. Når personer med bakgrunn i for eksempel skogsarbeid, brislingfiske for den del, og andre praktiske yrker dukker opp i akuttmottaket hos dere. Og Arne var på jobb, møtte de en mann som kunne språket døra.
Men Arne hadde også et rikt og mangfoldig liv utenom jobben. Han var en samler. Og kanskje ikke så mange av dere vet at i leiligheten i Bergen, der står en rikholdig samling av tegneserier. Han hadde stor glede av å synge i kor. Han hadde en fantastisk bassstemme. Og han likte å lytte til musikk av forskjellig slag. Elsket å lese, og hadde kanskje en særskilt interesse for historie og bøker som omhandler den arktiske kulturen og livet på Nordkalotten. Og jeg kan jo bare si at Arne brukte jo mye av tida siden og somrene sine der på Svalbard og på Grønland i kajakken sin. Friluftsmannen Arne hadde en reise som strekte seg fra Davik sine trygge fjell og strender til Grønland sine fjorder og fjell med en kultur og en natur som tok han helt. På denne reisen hadde han med seg erfaringene og kompetansen innenfor mange ulike greiner av friluftsliv. Arne han var innom klatring, kunne mye om ferdsel på bre, og ble etter hvert en erfaren hjortejeger. Kunne håndtere fiske på sjøen i alt sitt mangfold. Men det som kanskje var Arne, og vart i hvert fall, i den senere tid Arne sin kjæreste arena, var den han kunne utforske sammen med kona si. Når han første gangen fortalte om henne, skapte det forventning hos oss, og vi tenkte, endelig, nå har det skjedd. Men når han videre begynner å snakke om at han hivde opp på taket, da begynte vi å skjønne at dette her handler om noe annet. Kona var navnet som han omtalte kajakken sin med. Og etter noen mil på landevegen, sammen med kona på taket, ble hun løftet av biltaket, sett på havet. Så senket bror min kroppen sin ned i hennes fang og drev henne fram med Grønlandsåra over blikkstilt hav. Og så, etter en stund, fikk han gå i land på Lambøya, tror jeg å ete, og det var flere. Koke kaffe på et bål av rekved og høre måsen skrike og sovne til lyden av havet. Gjerne sammen med en ben, men også alene. Dette og mye mer var broren vår. Arne, du var så morsom. Du var så leiken. Noe som fikk fram smil og latter hos oss. Og noen av dere har kanskje sett profilbildet hans på Facebook. Og sett galskapen og kjølironien. Du tok det lite høytidlig. Du hadde kjølironi og lagde humor med deg selv som statist. Men så, Arne, fanns det en undertone som vi vet til tider kunne være tung å bære for deg. Og som du delte med oss. Og vi hadde så mange gode samtaler. Og vi vil alltid være takknemlige for tilliten du viste oss gjennom åpenheten din. Takk for klemmene og varmen og gleden som du uttrykte når du kom på besøk. Og måten du lette oss forstå at vi betydde noe spesielt for deg. Som sykepleier i et akuttmottak visste du av meg.
mer än någon om hur viktigt det var att kunna livrädda med första hjälp. Men i det du själv upplevde den lördagskväll var det i följelägarna ingen som kunde rädda dig. Några i blååret intill hjärtligt fick en kraftig läckage. Du döde så all för brott och vi väntar. Och vi mister dig så all för tidigt. Planerna och drömmarna som vi hade samman med dig är inte längre råd att realisera. Och det är en stor sorg för oss. Arne, så gör vi som du önskar, yngste. Fjället på Davik skall få värdig grav och din sista kvilestad. Tack för det du gav oss, kära bror. Vi mister dig så allt för tidigt. Tack för all gode minne och allt du var för oss. Följer Rune och Marit. Steina och Anne-Marit. Erling och Wilson och Berit. Takk for gode minner, tante Hjørdis, Marian med familie, Elisabeth med familie. Kjartan.
han Arne. Det er en setning, eller en del av en setning vi har brukt veldig mye i vår familie. Vi skal ned til han Arne, eller han Arne kommer opp en tur. Vi skal ned på volden, volderen kommer opp. Som Per Rune nevnte, så denne stunden, akkurat nå, skulle vi gjerne vår foruten. Men det er etter en valg vi ikke kan ta. Han Arne var en stor del av vår barndom. Søskenbarna på Kjellaug, som var søster til faren hans Arne. Vi var fem, og han Arne og de var fem. Han Arne var på en måte som en, for meg, en storbror. Jeg hadde fire søstre. Han hadde tre eldre brødre, så han var det som tok et steg lenger fram og utforska det som gutta gjerne utforska, det som er litt på kanten av det vi kan gjøre. Ikke noe stygt, men noe farlig. Når jeg hører det de forteller om Hans Arne sitt endelige yrke og hans rolle der, det er en del av Hans Arne sin familie som ikke jeg har så mye innsikt i. For cirka på 90-tallet, når jeg var 12 år, da begynte han å dra meg med på farlige ting. Ikke farlige, men det som var litt på grensa av hva jeg tålte. For eksempel så gikk vi i Elvdalen på tiurleik skulle det være, men jeg er litt usikker på om kanskje det var om høsten. Men i alle fall, vi skulle på tiurleik, og vi lå ute i sovepåser, gamle, tunge bomullspåser og plastpresenninger. Og vi lå der i mørkene og hauer og så alt mulig som vi trodde gikk og luska rundt oss. Og det var en fantastisk erfaring å bygge videre på. Og så var han Arne en meister i å finne vei opp bratte fjell. Og jeg husker første gangen jeg hadde gått på Troda og på Skar og vært rundt om på alle fjell, men jeg gikk de vanlige stiene med familien. Men Arne, han fant seg egne veier. Og første gangen jeg gikk en bratt vei, det var sammen med Arne. Og da skulle vi gå opp Skaret og gikk opp Aureveien. Og det er nå sikkert ikke noe veldig vanskelig, men for en 12-åring så syns jeg dette var veldig skummelt. Og grusen forsvant under føttene mine, og vi kravla oss opp og lå ute i sovepåsa på kanten når vi kom opp. Fantastisk opplevelse. Og ellers så husker jeg at han Arne, en gang vi var inn og så på denne vikinghåla, som ble kalt, lengst ned i Skara der. Og da, vi skulle opp Skara senere, men jeg husker ikke, jeg tror vi gikk ned igjen, vi gikk opp på dalen. Men Arne, han gikk rett opp gjennom fjellsida, ifra den vikinghåla. Og jeg har aldri hørt om at noen har gått der, hverken før eller siden. Men når vi kom opp, så var han kommet opp og satt og ventet på oss. Og dette var også i veldig unge år. Senere så ble jo, som var nevnt her også, Arne var en aktiv, han var for meg en god kristen bror. Han var aktiv både i friluftsliv og ungdomsarbeid.
på Fjordli og på landsplan. Drev med breleire i land med Per Rune og andre. Og jeg fikk være med også der. Og etter hvert så ble jeg og Arne også ledere i den sammenhengen. Jeg var med som taulagsledere. Og det var fantastisk kjekt. Han Arne, han var en som... Altså, du kunne si at han var dumdristig, men jeg tror at han kalkulerte veldig godt hva som var rett for han. Og hans grense gikk for hva som var mulig. Han var en trygg og god leder. Disse årene han Arne kom tilbake til Davik fra Sandane, det var, da var vi voksne, og vi jobbet i lag også i skogen. Og vi gjorde mange andre spennende ting. Jeg snakket med en som bodde på Davik, en som ringde meg for å spørre om det virkelig var sant at han Arne var død. Det hadde han fått vite samme dagen, så han ringde til meg. Og så sa han det til meg at i går satt jeg og rydda på loftet. Han var frilansjournalist, senere ble han heltidsjournalist. Han satt og rydda i porteføljen sin. Og da fann han 6-7 reportasjer der han Arne var med i den tida der, på slutten av 80-tallet, tidlig, kanskje tidlig på 90-tallet. Og da skulle han pakke vekk og rydde opp og hive ting som han hadde tusenvis av bilder og reportasjer liggende. Dagen etterpå så fikk han høre at Arne var død. Og han fortalte meg litt om det som han hadde skrevet om, og sa at han Arne, det var jo en sånn utrolig positiv og initiativrik fyr. Han fant på så mye rart, han bare gjorde ting, mens vi aldri snakket om det, så bare gjorde han det. En annen ting som kanskje også peker frem mot det gode arbeidet som han har gjort i voksen alder. En gang skulle vi svømme over Endalsvatnet, og det var ganske kaldt i vatnet, ikke sånn veldig kaldt, men det var noe litt kaldt. Og vi svømte, og resten av slekta var ned med demma, så vi sier. Og når vi kom nesten til land, da kvisker han Arne til meg, Kjartan. Og så snudde jeg meg og så at han Arne og begynner å duppe. Og da har han fått krampe. Mange som får krampe i beina og får panikk og kommer ikke til land. Og jeg var klar og skulle snu. Så så jeg at han for under. Og så kom han opp igjen, litt nærmere land. Så så jeg at dette var ikke nødvendig for meg å fare ut, for dette greide han selv. Og så han lot seg synke til botten, og så spente han ifra. Til slutt så var han inne på grunna. Så han var en skikkelig mannfolk som greide å holde hodet kaldt når situasjonen krevde det. Han Arne var også følsom. Om han var en viking, så var han også følsom, sårbar og omsorgsfull. Et ekte mannfolk, en god kamerat. Det er så mye jeg kunne nevne, men det er mange gode og glade minner. Det er ufattelig at du er borte. Takk for gode og glade minner, Arne. Helsing, Kjartan Synnøve, Oddlaug Fritz, Bodil Ståle, Rutt, Sitsel, Jens, med familier. Fred over minnet ditt, Arne.
En siste hilsen, søskenbarna, Randi Odd med familie, Mona, Marianne Aril med familie, Bjørn Harald. Takk for mange gode minner, søskenbarn Ståle. Ei siste hilsen og takk for gode minner fra tremenning. Per, Ole Marius og Mildrid, Solveig og Tor Helge, Beate. En siste hilsen og takk fra tremenningene, familien Rune og familien Sol-Berit. Kjære Arne, min beste venn og turkamerat. Takk for gode minne. Sakene er stort. Hvil i fred ifra Astrid. Veldig stor sorg vi mottar melding om at vår kjære kollega og venn Arne Daviknes døde brått og uventet. Arne, han har jobbet i akuttmottaket og obs-posten på Haraldsplass Diakonale sykehus i 20 år. Og han har fått med seg 3 ulike akuttmottak. Arne, han var en flott person. En dedikert sykepleier med stor faglig kompetanse og en usedvanlig god evne til å møte pasienter i alle livssituasjoner. Møte mellom pasienter og sykepleier i et akuttmottak er ofte korte, men Arne lyktes hver gang å få en nær og fortrolig kontakt med pasienten. Han var generelt interessert i andre mennesker og lyktes alltid med å få pasientene til å fortelle om seg selv. Og hvor de kom fra, hva de jobber med, eller hadde jobbet med, eller om opplevelser fra fjellturer. Dette gjorde at sykdomspraten kom i andre rekke, noe som selvfølgelig var godt for pasienten. Han var selv beskjeden på egne vegne og sin egen kompetanse. Men vi som jobbet sammen med Arne ble gang på gang imponert over hvordan han fikk en nær og trygg kontakt med pasientene, uansett hvilken livssituasjon pasienten var i. Og det er ingen andre som er blitt så etterspurt av pasienter og pårørende ved neste innleggelse som Arne. De spurte ofte, er Arne på jobb i dag? Så han var godt likt av pasienter også. Han stakk seg
han straks seg langt for å yte best mulig sykepleie overfor pasientene. Og hvis en pasient var innlagt på bursdagen sin, så gikk han ut i rosebedet utenfor sykehuset, klippet av en rose som han satte på pasientens frokostbrett. Arne, han var en positiv og raus person som delte naturlig sin kompetanse med kollegaer og studenter. Arne, han var en svært sosial person, og med sitt gode humør og sin lune kommentar, så var han viktig bidragsyter til det gode arbeidsmiljøet. På personalfester så bidro han alltid med en hjemmelaget karamellpudding, og den var kjempegod. Vi spurte alltid om, kan du lage karamellpudding? Han var også med på hytteturer til fjells, fotturer til Ørlandsdalen, han var med på sykkelturer på Rallarveien, og han var med på kajakturer. Han kjente også veldig mange ansatte på andre avdelinger på sykehuset. Han tok seg alltid en prat og snakket med andre. Arne, han var en god og lyttende samtalepartner, som det falt naturlig å kunne snakke med om det meste med livets små og store gleder. Utfordringer både i jobbsammenheng og privat. Det er godt å tenke på den siste uka han levde, var der han trivde aller mest. På fottur i den norske fjellheimen, i strålende høstvær sammen med nære venner. Arne vil bli dypt savnet og aldri glemt. Vi tar med oss alle de gode minnene og er takknemlige for å kjenne den. Takk for din omsorg for oss alle, Arne. Kollegaen, akuttmottak OBS, Haraldsplass, Diakonale sykehus. Hvil i fred. Akuttmedisinsk ambulanseseksjon Nord. Takk for alle gode minner. Naboene Elise, Anette og Kjell Magne med familie. Takk for alle gode minner. Naboene Jorunn, Ingrid, Marie med familie, Harald med familie, Siv med familie. Kjære alle sammen, gode tanker til en trist dag. Takknemlig for Arne. Varm hilsen, Berit Sæterli. En siste hilsen fra naboene Kirsten, Kåre og Siri, Roar og Wenche. Lars Arne og Ellen.
Kjære Arne. Det er helt ufattelig at du er borte. Du, Arne, du var en av grunnpilarene i min ungdomstid. Du var en del av den ungdomsgjengen jeg hadde som trygg base på Dalvik. Du stod for mye latter og glede når du i ungdomsgjengen var samlet. Enten i ungdomskoret eller på fritidsklubben i gamle huset på Neset. Og på tomannshand så var du en god samtalepart. På ture andre plasser i landet så var du alltid trygg sjåfør og en god los. Jeg har så mange gode minner fra den tiden. Du var alltid full av pågangsmot og en pådriver for kjekke hytteturer og fisketurer i fjellet. Du tok oss med på skogplanting, og fjellklatring og rappellering stod også på agendaen. Og du utfordret både meg og flere med meg på ting vi aldri ellers ville ha prøvd. Et av høydepunktene som du tok med meg på, det var breleiren i Bødalen, i taulag over Jostedalsbreen. Og senere da vi møttes, og du var hjemme på Dalvik, så kunne vi mimre om gamle dager. Du var også en positiv bidragsyter på Facebook, og det var kjekt å følge deg der når du raust delte dine turer med fine bilder. Jeg og ungdomsgjengen herifra kommer til å sakne de gode og oppmuntrende kommentarene dine. Vi kommer til å sakne det i møtekommende smilet ditt og det inkluderende heiet ditt når du var hjemme på Dalvik. Takk for godt kameratskap, Arne, og kjekke opplevelser i lag. En siste hilsen fra Stig og Hildegunn, Ole og Irene, Nils og Katrin, Gro og Audun, Petter og Silje, Linda og Ole Kristian. Fred over minnet ditt, Arne. En siste hilsen fra naboene på Årset. Takk for gode minner. Vi ses igjen. Solveig, Dragonfly. Siste hilsen fra Johanne Marie, Helene, Karen, Harald med familier.
Vi lyser alle fred over Arne Daviknes sitt minne. Lat oss høre hva Guds ord vitner om livet og døden, om dommen og vår von i Jesus Kristus. Det står skrevet i Salme 23. Herren er min hyrding, jeg mangler ikke noe. Han lett meg ligge i grønne enger, han fører meg til vatten, der jeg finn hvile. Han gir meg nytt liv, han leier meg på rettferdsstiger for sitt navns skyld. Om jeg så går i dødsskuggens dal, er jeg ikke redd for noe vondt, for du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dukker bord for meg, framfor mine fiender. Du salver mitt hoved med olje. Mitt beger renner over. Bare godleik og miskunn skal følge meg alle mine dager. Og jeg skal bo i Herrens hus gjennom alle tider. Så står det skrevet i Salme 121. Jeg lyfter mine øyne til fjellene. Hva kommer hjelp ifra?
Min hjelp kommer fra Herren, som har skapt himmel og jord. Han vil ikke la din fot vakle. Din vakter vil ikke blunde. Se, han blunder ikke, og søv ikke, Israels vakter. Herren er din vakter, Herren er din skugge, ved din høyre hand. Sola skal ikke skade deg om dagen, heller ikke månen om natta. Herren skal vare deg fra alt vondt. Han skal verne om ditt liv. Han skal vare din utgang og din inngang, fra nå og til evig tid. Det står skrevet i Salme 139, vers 1-12 og vers 23-24. Herre, du ransaker meg, og du vet. Du vet om jeg sitter eller står. På lang avstand kjenner du mine tanker. Om jeg går eller ligger, ser du det. Du kjenner alle mine veger. Før jeg har et ord på tunga, Herre, kjenner du det fullt ut, bakfra og framfra. Omgjør du meg. Du har lagd hand på meg. Det er et under. Det er et under jeg ikke skjønner. Det er så høyt at jeg ikke kan fatte det. Hvor skulle jeg gå fra din pust, og hvor kunne jeg rømme fra ditt ansikt? Stiger jeg opp til himmelen, er du der. Jeg legger meg i dødsriket, er du der. Tek jeg soloppgangens venger og slår meg ned, der havet ender. Da fører de hand med jammel der. De høyre hand held meg fast. Jeg kan si, lat mørket løgne meg, og lyse omkring meg blir natt. Men mørket er ikke mørkt for deg. Natta er lys som dagen. Mørket er som lyset. Ransak meg, Gud, og kjenn mitt hjerte. Prøv meg og kjenn mine tanker. Se om jeg følger av Guds veg, og lei meg på den evige vegen. Slik lyder Herrens ord. Thank you.
Nå har vi hugsa Arne med blomsterhelsinger, med musikk, med minneord, og så er vi her i kyrkja. På en fantastisk flott sommerdag, når naturen er i sin prakt. Veldig ofte så er gravferd for meg en takk til Gud for livet, for dager, for anledninger, for opplevinger, for masse ting som vi har på hjernen vår, som vi har opplevd og sett og vært med på. Minnet vi bærer med oss. I noen av ordene i dag så står det at jeg og du, vi er her for å gi Gud ære. Gi Gud takk. På samme tid vet vi, livet er så skjørt. Det skal så lite til. Vi kan så lite vite om hvordan morgendagen blir. Dagen i dag kan vi glede oss over å bruke. At Gud skapte oss som så skjøre mennesker, ja, at han elsket oss, tenkte oss inn i denne verden og ønsket fellesskap med oss, det er ufattelig. Av og til tenker jeg at Gud, han har bruk for de som er sterke, de som kan noe, de som kan utføre ting. Og så vet jeg med meg selv hvor lite som skal til før beina blir slått under en, og før ting skjer. Å få lov å leve livet og undre seg over Guds kjærlighet, det ønsker jeg, og det tror jeg vi er mange som tenker slik. Jeg har noen mennesker som har fortalt meg om hvor vanskelig og hvor skrøpelig livet ofte er, og hvor mange kamper det er. Og midt i det får lov å eie en tro, eie en trygghet. La meg få lese noen ord fra profeten Jesaja. Men det er mine vitne, sier Herren, og min tjener, som jeg har valgt ut, så det skal kjenne meg og tro på meg, og skjønne at jeg er Gud. Før meg var ingen Gud til, og etter meg skal ingen komme. Jeg er Herren, og uten meg finnes det ingen frelser. Tenk ikke på det som hendte før. Gjev ikke akt på det som en gang var. Se, jeg skaper noe nytt. Nå gror det fram. Merker det ikke? Ja, jeg legger veg i øyemarka og stiger i den øye hei. Det folket jeg har skapt meg skal forkynne min pris. La oss be. Jesus Kristus, du som lover å være med oss alle dager, så lenge verden står, vær du vår styrke og trøst, vårt ljos og vår vegviser. Lat oss alle en gang ved trua på deg få del i gleda i oppståa. Lat oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød,
og tilgiv oss vår skyld, som vi òg tilgiv våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all evig. Amen. I have already
Arne skal bli ført til Bergen til kremasjon. La oss derfor ha jordpåkastning inne. La oss alle reise oss. For Gud er en Gud som frelser. Hos Gud Herren er det utveg fra døden. Jesus Kristus sier, «Vær ikke redd, jeg er den første og den siste og den levende. Jeg var død, men se, jeg lever i all evig og har nøklene til døden og dødsrike.» Herre Jesus Kristus, lat Arne få kvile i fred under krossteikene, til morgenen får oppståa. Hjelp oss i liv og død, og sett jo vår von til deg. I navnet åt Faderen og Sønnen og den heilage Ande. Av jord er du kommet. Til jord skal du verte. Av jorda skal du atter stå opp. Lova være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin store miskunn har født oss på nytt til et levende håp ved Jesu Kristi oppstå fra de døde. Ta imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt anlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjev deg sin fred. Amen. Så synger vi de fire versa av Fager kveldsol smiler. Bankande i band, tillägg en
Hør, vi går ut, vi får en liten hilsen. På vegne av familien så vil jeg takke for at alle dere kom og var med i bisettelsen til han Arne. Det har blitt mange fine ord som har blitt sagt om han Arne. Og det skal vi ta med oss. Samtidig så vil jeg invitere alle sammen til minnestund i Davang. Ungdomshuset ligger inne i nærheten av skolen. Og der er alle hjertelig velkommen. Og jeg vil kanskje rette et spesielt takk til Martha og Kari som var så elskverdige og stilte opp og spilte så fint for oss. Tusen takk. Så vil jeg også takke for en gave til et prosjekt i Manila. Der står et gironummer i annonsen som de kan bruke. Så kan det som skal være med å bære komme fram. Så vil jeg gjerne at dere tar med dere blomster ut. Dere som har gjett. Thank you.